Arbeiderpartiet har prøvet å skremme med at Høyre vil svekke velferdsstaten. Det er ikke sant. Vi vil styrke velferdsstaten. Men for å få nok midler til det må vi styrke produksjonen. Derfor vil vi ta bort unødige restriksjoner og inngrep som bremser tiltak. Derfor vil vi føre en skattepolitikk som stimulerer til initiativ og innsats. Det krever større måtehold med offentlige utgifter til å begynne med, inntil større produksjon gir større skatteinntekter med lavere skatteprosenter. Men dette skal ikke koste de svake i samfunnet noe, tvert imot. Vi vil vise i praksis at beskyldningene mot Høyre er gale. Høyre blir kalt et vekstparti. Det er riktig. Vekst med skånsomhet mot natur og miljø. Men vekst er ikke et mål i seg selv. Det er et middel til en høyere livsstandard for flest mulig mennesker. Samfunnet må oppmuntre faglig dyktighet, kunnskaper og innsatsvilje, og stå vakt om nedarvede verdier og kulturell mangfoldighet. Holdningen til kulturell frihet begrunner så forskjellige høyrekrav, som opphevelse av eneretten for NRK, for å oppnå større frihet i eteren, trygghet for de private skolene og større selvstyre for kirken. Alt tyder på at et flertall av velgerne ønsker et skifte nå. Tiden er inne til å samle kreftene til støtte for en handlekraftig borgerlig regjering. Stemmer du Høyre, stemmer du helt sikkert for alternativet til fortsatt sosialistisk regjering. Jeg har lagt merke til at alle mine forgjengere har ønsket godt valg, det slutter jeg meg gjerne til.